Jeg har dritt meg ut. Jeg har dritt meg skikkelig ut. Herregud, jeg har ikke bare dritt meg ut med challengen, jeg har også dritt meg ut med frisørtime, og jeg bare, herregud. Det er siste fuckings dagen, og jeg våkner 8:50. Jeg har litt lyst til å gråte. Jeg har forsovet meg, jeg skal til Lotte 10:00. Så, ja, det er kjempebra. Jeg kjenner at det er også på siste dagen, ikke siste dag, men det er siste video. Det er fucking siste video, og jeg bare kjenner at nå skal jeg feile. Er det fucking mulig? Jeg har ikke forsovet meg 1 time. Jeg har ikke forsovet meg 2 timer. Jeg har ikke forsovet meg 3 timer. Jeg har forsovet meg fucking 4 fucking timer. Hadde det her bare vært i starten. Det er siste dag, og kroppen min bare ignorerte totalt de 1700 alarmene jeg har satt på. Dere har jo sett disse videoene. Vet dere at jeg setter på 5:00? 5:01, 5:02, 5:03, og sånn holder det på til liksom 15:45. Jeg er så skuffa. Altså, frisørtimen rekker jeg. Det får jeg til på en eller annen måte. Men jeg skulle klippe av video. Jeg skulle vært oppe på 5:00. Nå er jeg så skuffa av meg selv. Og så samtidig så blir jeg sånn, selvfølgelig. Altså, jeg har klart å holde dette her nesten en hel måned. Men siste dag. Her har jeg jobbet så fucking hardt for. Og så siste dagen jeg filmer, så skal jeg bare ignorere alarmen. Jeg hørte ikke en eneste en, og jeg har 45. Men ja, god morgen, hei. Mitt navn er Sandra. Planen var å stå opp 5:00 hver dag i hele november. Det gikk da også ikke. Eller gikk, med unntak av siste dag. Nå er 8:15, og jeg skal være hos Lotte 10. Så jeg må bare hoppe i taxi. Kvisa har jeg fått da. Hvis jeg bare kommer meg til Lotte, så blir det bra. For vi skal sette i extension, vi skal freshe opp dette håret som jeg ikke har tid til å vaske. Det burde jeg kanskje sitte igjen. Faen! At jeg er så dust i huet. Forresten, jeg rakk jo heller ikke å vaske håret. At Lotte orker å jobbe med meg, det er fantastisk. På grunn av det her, i seg selv, så synes jeg alle skal gå inn på Lottes Instagram-profil, følge henne, like sånn til de 10 siste bildene, og bare være sånn på creds til deg for at du dealer med Sandra. Nå må jeg gjøre noe med det her, og så ses vi veldig, veldig snart. Tror dere ikke jeg tok meg tid til å lage meg en kopp kaffe? Jo. Ok, da må jeg nesten bare løpe. Eller løpe til der hvor taxien skal hente meg. Akkurat det er der, så jeg kom før deg! I made it! Det er jo bare jeg som klarer det her. Jeg sa det i sted, jeg bare sånn, om du fortsatt vil ha meg. Ikke sant? Jeg får min spake. Ja! Er det bleking, eller hva? Ja, det er bleking. Der jeg bare skal gå over sånne områder i håret som er litt golden. Det er det, og så skal vi ta etterveksten, og så skal vi sette litt mer extension. Få det bort. Digg. Nei, men det blir bra det her. You're yellow now. Oi, se der, ja. Se der. Prøver du. Hva blir det nå? Hva gjør vi nå? Er det bleking eller toning? Nei, det er toning for å få bort det gule. Så er det en i bunn, og så en i lengden. Så skal det bli ganske kaldt. Jeg skaller ut. Ja, det var veldig fint. Så i forhold til toningen så ser dere hvor gult det egentlig er. Så det skal jeg fikse nå. Jeg har kommet meg hjem nå,
sjukt tissetrengt. Jeg måtte løpe inn med Rema for å kjøpe sånn ferdig salat og Red Bull, for jeg har ikke tid til å lage noe mat. Jeg har ikke spist frokost enda. Klokka er 13:45, og jeg skal egentlig poste video klokka 16:00, som jeg ikke har rørt. Jeg har jo ikke lagt inn filer, jeg har ikke begynt å klippe. Jeg skal gå og tisse, og så skal jeg spise og drikke Red Bullen min mens jeg overfører filer og begynner å klippe. For nå må det gå rimelig kjapt her. Jeg skal sitte og nyklippe, og så Red Bull, og så salat og Red Bull og klipp og ja. Og der fant naboen ut at de skulle begynne å borre. Ikke test meg i dag, vær så snill! Det blir spennende å se om jeg får ut video i dag. Rolig litt oppdatering fra siden her. Klokka er sånn 16:50, tror jeg. Og jeg ble ferdig å grovklippe videoen nå 16:00. Jeg skal bare legge på lyd og tekst og sånn. Så er det egentlig bare å laste opp, lage thumbnail og få den ut ASAP. Jeg jobber så mye bedre under press. Det er helt vilt hvor fort jeg klarer å klippe en video når jeg har egentlig alt for dårlig tid. Og jeg kan ikke skjønne hvordan jeg liksom, hvordan jeg brukte 10-12 timer på en video før. Jeg forstår ikke. Nå skal jeg bare legge på musikk og sånn. Og så står det et rundstykke i ovnen, for jeg fikk skikkelig lyst på noe søtt. Og så kom jeg på at jeg har jo den pepperkakeosten. Og det på rundstykket var helt magisk, altså. Det her er den brune osten jeg snakket om, Synnøve sin flytemus. Mus? Mus? Med smak av pepperkake. Den er sjukt, sjukt, sjukt god. Åh, det er så dyrt. Klokka er 6. Men jeg fikk postet videoen akkurat 18:00, og jeg har nå også tatt og fjernet litt av hudsminken og tatt på litt ny, sånn at dere ikke blir distrahert av det, for det var helt krise. Det var maske. Masken hadde gnidda, og da hadde kommet bleking på maska, så jeg sånn striper ned. Se på det håret her! Hvordan har jeg hår på hodet fortsatt? Det er spørsmålet. Det her er noe sånn Illuminati-shit, altså, fordi jeg skjønner ikke. Altså, ja, vi har satt inn 3 tape extension-fester på hver side i en pakke med Hairtalk hair extension for å få fyldig front, men altså, alt det håret her bak her, det er mitt. Altså, Lotte til og med sa det. Håret mitt er blitt så tykt og så sunt, og det at det har blitt det i en prosess av helbleking. Og i dag så tok vi også å rense tuppene, lengdene, sånn at vi fikk en jevnere og lysere farge. Hvis du noen gang har lurt på om du skal bli platina, lys, hvite, blond, this is your motherfucking sign. Do it, do it, do it now. Ok, jeg har skiftet litt, fordi noe jeg tenkte på, som jeg føler veldig på, som kanskje dere ikke tenker på i det hele tatt, eller så tenker dere på det, og det er jo litt forståelig det også. Men jeg tenker liksom hele tiden på at jeg går i det fucking samme hver eneste dag. Jeg har prøvd å skifte, switch it up a little bit. Nå har jeg i hvert fall skiftet til en litt mer fargerik t-skjorte, fordi nå skal jeg begynne med middag, og det er jo denne italienske grønnsakssuppa som står på menyen, og grønnsakssuppa er alltid sånn greie som jeg har vært sånn, pass. Nei takk. Thank you next. Med den her, altså, du trenger grønnkålmix, rødløk, hakket tomater, jeg velger å ta den som er med chili, hvite bønner, altså hvite bønner, egentlig kyllingbuljong, men jeg hadde suppebuljong, og det funker helt fint. Dette er valgfritt, men jeg kommer til å adde litt chili, hvitløk, olivenolje, focaccia-brød. Dette er kolonihagen sitt focaccia. Det er ikke noe viktig hva slags focaccia det er, om det er hjemmelagd eller kjøpt eller hva. Det har ingenting å si. Du skal uansett bare kaste det opp i suppa. Det høres kjemperart ut og ekkel ut, og jeg var sånn, men jeg lover deg, jeg lover deg. Det blir digg. Og parmesan. Veldig, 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 veldig viktig. Men aller først så må jeg dele enda et sjukt Black Week-tilbud med dere, som jeg har fått en ekstra rabattkode som dere kan legge på allerede. Halv pris, altså 50% rabatterte produkter hos Ideal of Sweden. Altså, hallo! Og Ideal of Sweden har fått inn så sykt mye fint. Så for eksempel den beltbaggen her, som er genial. Du har plass til mobil, nøkler, kort, det du trenger. Alt er liksom alltid på deg, pluss at det gir mye mer form til det du har på deg, om det er en casual oversized t-skjorte, sånn som jeg har nå, eller om det er en blazer, en kjole, og selvfølgelig, dere vet meg og matching, jeg elsker jo at alt matcher, så jeg har matchende deksel, og jeg sparte beste til slutt, om jeg kan si det selv. Se på den her. Det er en veske. Jeg visste ikke at Ideal of Sweden har vesker, men de har nå nylig fått det. Du bare pynter opp et antrekk med en eneste gang, og det her elsker sort og gul sammen. Linket ligger i infoboksen, så håper jeg at du finner noe du liker. Kanskje noen julegaver, eller aller viktigst nå for tiden, en liten gave til deg selv. Her er oppskriften. Det er på Kolonial sin oppskriftsside. Jeg skal lage en porsjon, og da viser den deg akkurat hvor mye du skal ha av alt. Så aller først så skal du kutte opp løk og hvitløk, og surre det sammen med litt olivenolje.
står det og surrer oppi her. Og neste steg da er å ta opp i hakte tomater og buljong. Det har stått i sånn 3 minutter, så skal du ta vann, grønnkålmiks, hvite bønner og koke det i sånn cirka 5 minutter. Før du helt til slutt tar opp i sånn kutta focaccia. Altså, det er så godt. Og så topper du det med salt, pepper og parmesan. Jeg skal vise dere. At veldig mange sitter der hjemme nå og er sånn ew. Det ser ikke sånn kjempeappetitlig ut, men jeg lover deg, det er, du forventer ikke at det smaker sånn som det smaker. Det er skikkelig, skikkelig godt. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare hvordan det her smaker, men jeg anbefaler å la det stå og liksom småkoke, men mye lenger enn 5 minutter som det står den siste delen at det skal gjøre. Jeg lar det stå i 10-15 minutter, så lenge jeg gidder egentlig. Så tar jeg heller bare opp i litt mer vann hvis jeg føler at det blir veldig tørt. Nå skal jeg spise og chille og ta livet litt med ro i 20 sekunder. I dag føler jeg bare har vært en sånn dag. Jeg trenger å lugne ned lite, så vi ses veldig snart. Hallo, jeg ser på en så søt film. Prinsessen og dobbeltgjengeren. Jeg scrollet ned med Netflix, og så var jeg bare sånn, vet du hva? Ja, jeg trenger en sånn koselig, enkel, søt film. Og det var det der, det er med Vanessa Hudgens. Ja, bare super enkel og søt film, så jeg ville bare tipse om det. Jeg har tent lys, og nå står jeg og lager meg en kaffe, eller en decaf-kaffe. Siste dag i november, altså 30. november, er på en mandag. Så i teorien skal det egentlig komme en til video, en til daily vlog. Men jeg tenker heller at på mandag så kan jeg poste en sånn oppsummeringsvideo, eller om dere vil ha en bloopers-video. Og på søndag denne uken så kommer det også en sånn vanlig video igjen, og jeg tenker kanskje å filme en sånn spise bare den farget mat i 24 timer. Så er det en spesiell farge dere vil se, så er det bare å kommentere det under. Jeg takker for meg, jeg takker for at du har sett hit, hvis du har sett helt hit, you know what to do. Jeg legger igjen en kommentar under med en emoji eller bare en kommentar, skal jeg sitte og svare på så mange som mulig. Jeg synes det er skikkelig, skikkelig koselig, så tusen, tusen takk. Trykk på den subscribe-knappen og bjella ved siden av, så går du ikke glipp av noe. Og så håper jeg at vi ses veldig, veldig, veldig snart igjen. Ha det! Selvfølgelig kan dere få en klem. You have to be your biggest fan, and when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that, because you don't know who you are.